bare vise først hva linjefinning er for noe, altså regresjon er. Og så skal vi faktisk regne på det etterpå for å finne et matematisk uttrykk for den linja som passer best til et gitt datasett. Og hvis vi går da på eksempel 2, øverst på side 283, så viser det et eksempel på samspill eller variasjoner på utsalgspris og boareal på leiligheter. Og da ser vi at det første jeg vil gjøre når dere ser en graf, det er å orientere dere hva er det som er på aksene. Og hvis dere ser på den figuren der, så kan dere se selv hva det er for noe. Hva er det som er på x-aksen? Areal, ja. Boareala kanskje, av en leilighet. Og y-aksen er pris, ja, i antall 1000 kroner. Så det betyr at hvis det står 2900 her, hva betyr det at den leiligheten da koster? 2,9 millioner, ja. For det er 2900 i antall 1000 norske kroner. Så det er 2,9 mil. Så jeg vil starte med å orientere meg, det er nesten alltid, altså uansett om det er matematikk eller statistikk eller logistikk eller økonomi, hvis du får en graf, det første jeg gjør, finne ut hva er det som er på aksen. Areal og pris. Og hvis vi da, la oss si da at vi har gjort en 2030 salg da, i løpet av, la oss si, våren 2014, og så har vi gitt sammenheng mellom areal og pris. Og vi skjønner jo det at jo større leiligheten blir, jo mer areal det blir, jo høyere blir prisen. Så det at den her er en lineær linje oppover den veien, det er ikke noe overraskelse. Det baserer seg på det enkle faktum, så vi kan forstå og tolke dette her, selvfølgelig at jo større leilighet, jo dyrere leilighet. Derfor, det er forklaringen på den positive stigningen her. Og det som vi kan regne på da, at den linjen her, den som passer best i en viss forstand, og det skal vi presisere hva som vi mener med passer best, altså jeg skrev passer best her i sted, hva vi mener med passer best, der skal vi være veldig presise etterpå. Men det som passer best da, i en viss forstand, det er denne linjen. 261,2 og 18,23. Hvilken type ligning er dette der, den røde? Det er førstegradsligninger, eller sagt på en annen måte, det er hvordan jeg definerte den her. Er det noen som har sett den ligningen der før? I hvilket fag? Ikke bare matte kanskje, men også andre fag. Det er linjær linje, en rett linje. Og hvis B-en er negativ, hva kan dere si om den linja? Går da linja oppover eller nedover hvis B-en er negativ? Nedover, ja. Det er rett. For hva er stigningstallet til en linje der? Hva er stigningstallet til en rett linje? A pluss BX. Hva er stigningstallet? Det er B, ja. Det er helt riktig. For hvilken verdi vil den rette linjen her skjære y-aksen? For vi har x her, og y her er like f av x. Så går det noe sånt. For hvilken verdi av y inntreffer det her? A, ja.
Det der. For da setter vi bare x-en lik 0. Og når x-en lik 0, da forsvinner det. Da er det her, denne høyden, det er a. Den, hvis vi ser på den linjen der, når x-en, hva det er for dere i dette tilfellet her? Det er arealet, ja. Hvis det, arealet er 0 da, x lik 0, det er, jeg skal selge en leilighet, og den leiligheten den har 0 kvadrat. Hvor mye vil den koste ifølge regresjonslinja? 261 000, ja. Så det, og det er null areal. Er nok som kjøper. Men det betyr at vi kan ikke ekstrapolere den ligningen der til hvilket som helst areal. Altså, den har et begrenset gyldighetsområde. Så du ser at her at leiligheten er som regel ikke mindre enn 40 kvadrat. Og vi har, det minste vi har solgt er her, som er ca. 40, og ingen på 20. Slik at den her er en god linje akkurat i det området her med et begrenset gyldighetsområde. Altså mellom grovt sett 40 kvadrat og 160, det er der de fleste leiligheter ligger. Altså det er ingen leiligheter som er 2 kvadrat. Og det er heller ingen leiligheter som er 500 kvadrat. I hvert fall ikke så veldig mange. Slik at det har en begrenset gyldighetsområde. Og hvis vi skal kjøpe en leilighet som har, la oss si, 100 kvadrat, og så ifølge den rette linjen her, så skal jeg kjøpe en annen leilighet som er 101 kvadrat, altså en kvadrat større. Hvor mye ekstra må jeg betale for den ene kvadraten ifølge den røde linjen der? Jeg vil ha tall i antall kroner. Den ekstra kvadraten fra 100 kvadrat blank til 101, hvor mye i kroner og øre må jeg betale for den ekstra kvadraten ifølge den røde linjen? Jeg vil ha tall, kroner og øre. Fra 100 kvadrat til 101, hvor mye må jeg betale for den ekstra kvadraten? Må jeg betale 18.230 kroner ekstra må jeg betale for den ekstra kvadraten. Hvordan ser du det? Det er stigningstallet, ja. Det er helt rett. Da sier du 100 der, og så 101 der. Da sier vi å gå der, derfra, så er den høyden der, denne høyden. Det betyr at går fra 100 til 101, da går vi altså 1 bort. Altså her er 1 bort, og hvis x-en er 1 bort, så er det 18,23. Og det er 18,23 i antall tusenlapper, og det er 18, da er det 18.000. Dette er regresjon, det er linjefinning. Så det betyr at det her er bare et estimat. Du ser at det er jo litt usikkerhet her. Så det betyr at ifølge estimatet, gitt at vi skal ha en leilighet på 100 kvadrat, så vi vet x-en, for eksempel 100 kvadrat, hvor mye koster en leilighet estimert, altså vi ønsker å finne y-en når det er 100 kvadrat. Jo, da satte vi inn bare y av 100 og satte inn i ligningen, og da er det 2.800.000. Så ifølge estimatet, gitt at vi vet x-en, for vi vet at ja, vi vil ha en leilighet på 100 kvadrat, hvor mye koster den ifølge den estimatet der, det er et anslag.
Det det den prediksjonen altså. Det det regresjonen går ut på. Så, to spørsmål. Da vi på side 284. Han alle slår opp der. 284 i kompaniet. To spørsmål. Hvordan finner vi regresjonslinja? Og siden modellen bruker bare areal som parameter og som informasjon, så må, har det nok en del feilmarginer. Altså en leilighet midt i sentrum er nok sannsynligvis dyrere enn en leilighet ganske mye utenfor sentrum, for det er dyrere jo lenger inn du kommer. Så lokasjon har noe å si, hvilken etasje du har har noe å si, og så videre. Men det er veldig arealavhengig, ja. Men siden det er bare en informasjon vi har med areal og ingenting annet, vi tar ikke hensyn til andre ting, så er det nok en del feilmarginer og usikkerhet. Derfor så er dette her bare et anslag. Men kanskje det er gode anslag, og det skal vi komme tilbake til. Så 285, jeg skal bare si litt om terminologi og litt om teoretisk modell kontra et estimert modell. Da går vi på side 285. Og vi ser at den teoretiske modellen, hvis vi skal skrive opp det her, jeg tror, for det er såpass viktig. Så sier jeg her en teoretisk modell. Den sier det at y-en var, for det er den vi ønsker å finne, den er da gitt ved en alfa pluss beta gange x pluss en eller annen error e. Og vi ser at dette her er jo en rett linje, ser vi. A pluss bx, det er jo en standardlinje, men her kaller vi det bare alfa og beta. Og hvis vi ser også på figuren her, så ser vi da at kanskje om vi forstørrer det veldig stort opp da, så ser vi det. At la oss si den prikken der, eller verdien der, den har et visst error, altså hvor stor feilmargin er det fra linja og opp til den virkelige. Så den avstanden der, det ligger innebygd i den erroren. Kan den erroren være positiv, negativ, null, eller er det noen beregninger på erroren, og hva betyr det? Hva betyr det hvis den erroren der er null, hva betyr det? Ja, linja er ikke perfekt, men det vi kan si det er at akkurat det punktet der, la oss prøve å se om vi finner et punkt da, akkurat dette punktet der, jeg vet ikke om dere ser dette, det ligger akkurat på linja. Så hvis erroren er null, så betyr det at da ligger det akkurat på linja. Mens det punktet her, det ligger, ser vi, et stykke utenfor linja, eller ovenfor linja, og hvis det avhengig hvordan vi definerer ting da, så la oss si at det er per definisjon positivt, da er det positiv error. Mens det punktet her, for eksempel, det ligger under linja, og da blir det negativ error. Så sier vi her på en estimert modell. Det er en litt annen business. Estimert modell. Og da sier vi det at hvis vi har da et datasett, skal vi se om vi skal få plass til det her da. Ja, hvis vi har et datasett x1, x2 og så videre, og så opp til xn, yn, og det er akkurat sånn som det er den figuren der, da bruker vi å kalle det her y hat er lik alfa hat pluss beta hat gange x. Den hattinga her, den har jeg lyst til at dere skal notere dere, for det betyr at det her er et estimat. Når det er uten hatt, så er det teoretiske modellen, og det er bare teori, og det skal vi ikke glemme, men det er det som er på en måte eksakte. Den hatten, da er det et estimat. Så alt som har med hatt å gjøre, det er assosiert med selve regresjonslinja, og så selve estimatet.
Så det å alfa-hatt og beta-hatt, det er de parametrene som er estimat. Og vi skal finne den hatten som passer best, bokstavlig talt, til våre gitte datasett. Det er det regresjonen går ut på, å finne den alfaen og den betaen som passer best, gitt at vi har et sett med data, så kan vi finne den, best, den linja som passer best til datasettet. Og da kan vi slå opp på side 286, for det er da det her moroa begynner. Og hvis vi slår opp på side 286, så skal vi se på den litt sammen. LV3, residual og SSE. Da skal jeg se på to ting. En, jeg skal se på observasjoner. Og det er bare da datapunktet vår x1, y2, y1 og opp til xn, yn. Det er våre datapunkt. Det er observasjonene. Det er observasjonspunktene våre, og det var de prikkene i linja. For eksempel det her. Her er observasjonene våre, det er de prikkene der. Og vi ser det at det går an å trekke en linje gjennom den punkten der. Men vi ser at den linja her, som jeg kaller bare A og B, det er ikke den beste. Den beste, den vil nok gå noe midt imellom her, men jeg vil bare illustrere det at vi skal finne den A-en og den betaen som gir den beste. I en viss forstand. Og da vil jeg definere et par ting først, før vi skal kunne gjøre det. Så observasjonene er bare de punktene. Den linja der, den røde linja, altså røde punkt vil jeg kanskje skrive her. Her er røde PKT. Det er altså de røde punktene der nå. Den rette linja der, den røde rette linja, den har også en ligning. Og hvis de kaller den der for bare y hat er lik a pluss v gange x, så er det bare en rette linja der. Og nå kan vi definere det vi kaller error. Og hvis vi kaller det error, det er da hvor stor feil er det fra punktet og opp til våre linjer. Jo, det her er error 1, den er relativt liten, mens error 2 er veldig, veldig stor. Så error E, det er ditt punkt, det er altså avstand fra punktet og opp til vår estimerte linje. Og da må vi definere oss det vi kaller residual. Jeg tror det gjør sånn. Jeg tar en definisjon. Så kaller jeg def. Med residual så mener vi. Residual. Så mener vi. Og så har vi en indeks i. For det at vi nummererer jo punkter. Punkt 1, 2, 3, 4, 5. Så i'en i dette tilfellet kan være 1, 2, 3, 4 eller 5. Og det er rett og slett yi minus yi hatt. Og da kan dere skrive på her nå. Det står ikke i kompendiet, så jeg vil anbefale at dere på side 283 skriver følgende. At den hatten her, det er rett linje. Altså et estimat for den rette linja. For det at alt har med hatt å gjøre, har med estimat å gjøre.
så kan dere sette en pil ned på y-en uten hatt. Det er de faktiske observasjonene som er uten hatt. Så uten hatt, det er de faktiske observasjonene. Og med hatt, det er bare vår estimerte rette linje. Så ordet estimat og hatt, det kan gå hånd i hånd. Om denne definisjonen er en positiv eller negativ med den definisjonen? Er denne positiv eller negativ i denne tilfellet? Positiv er noen som sier. La oss ta den her. La oss si det at den her, la oss ta den første bare. La oss si at den her er bare en da. Høyden på den der er en. Y-en til denne er en. Altså e av 1 er lik, eller la oss ha bare at høyden derifra dit er, la oss si bare 3 da, bare for ikke å blande med en eller annen. La oss si at den høyden der er 3. Minus, og så skal vi trekke fra, ifølge det her, skal vi trekke fra den estimerte rette linja vi har hatt. Og i høyden der, den er i hvert fall mer enn 3, la oss si 4 da. Eller å si 3,5. Høyden derifra er 3,5, for det er i hvert fall høyere enn 3. Så den er negativ. Ja, det er et godt spørsmål. Hvorfor går linja fra venstre til høyre? Hvorfor går den ikke nedover sånn da? Det er et godt spørsmål. Hvorfor går ikke den nedover? Ja, for vi ser jo det at for B-en er positiv her, det kan du si. Men det er fordi at hvis vi ser på punkter her, så ser vi at når punkter blir større, så er den generelle tendensen at da blir også punktene y-en verdien større. Og så når x-en går bortover, da ser vi at y-en blir også høyere. For her er x-en lav, ser vi. Da er det ganske lav x. Når x-en er lav, så er y-en lav. Og hvis det går helt på den borteste, da er x-en stor her borte, og nå er også y-en ganske stor. Og da er det positivt. Hvis x-en blir... Hvis det der er 100? Ja, og så? Minus 3,5. Jo, men vi ser jo at det ikke er det. Vi ser jo, så prikkene der er observasjonene. Så prikkene der er observasjonene, da ser vi at generelle tendensen er oppover. Det er det som er hovedpoenget her. Vi skal finne den linja som passer best. Vi ser at denne linja er ikke den som passer best, men den skal vi finne etterpå. Men før vi gjør det, så må vi definere oss en del størrelser for å være precis med hva vi mener passer best. Men da ser vi at det her er et mål for erroren, altså hvor stor feilmarginen er. Det er et mål på den blå linja. Så hva betyr det da, spør jeg igjen. Hva betyr det at den der, hvis den der hadde vært null, hva hadde det betydd? Da ligger den på linja. Og da er det ingen error hvis den ligger på linja. Så hvis den ligger under linja, så er det negativt error. Og hvis den ligger over linja, så er det positiv error. Ja, det kan vi gjøre. Linja kan gå nedover noen gang. Det er et veldig godt spørsmål, og det skal vi komme tilbake til. Så 287, hvis vi ser der, residualen, den kan være både positiv og negativ. Og det er avviket. Kan dere skrive avvik, eller forskjell om du vil, mellom. Hva er det forskjellen mellom? Det er forskjellen mellom... Observasjon og estimat. Ja, forskjellen mellom observasjon og estimat. Helt riktig. Forskjellen mellom obs og estimat. Estimert linje. Det
Det er avvike, eller forskjellen om du vil, mellom observasjonene og estimert linje. Og nå kommer definisjonen som gjør at vi skal bli helt presis på hva vi mener med passer best. Og da må vi definere noe som heter sum square error, SSE. Og den er per definisjon det her. SSE, det er lik. SSE er lik. Sum i er lik 1 til n av yi minus yi hatt. I andre. Der hvor 1, jeg tror kanskje vi skal gjøre det litt annerledes da, gjør det heller sånn. Der som sagt det her igjen, kan dere gjerne skrive det samme på ligning 11.10, side 288. Så skriver dere det samme her at denne er observasjon. Og det her er estimert linje. Eller prediksjoner, om du vil. Estimert eller prediksjon. Eller prediksjon. Det er også et ord som brukes. Der er de faktiske observasjonene. Da. Observasjonene, det er det vi faktisk, altså det verdiene faktisk er. Og med disse situasjonene så er vi nå i stand til å være helt presis med hva vi mener med passe best. Og da kan dere bare slå opp øverst på side 289, for det er det artigste kapitlet, synes du, da, i artigste avsnittet i kapittel 11. Og det er altså kalles minste kvadraters metode. Og det her vi kan være helt presis med hva vi mener. Side 289. Minste kvadraters metode. Passer best. Det mener da at sum square error er så liten som mulig. Altså at feilmarginen er så liten som mulig, og vi kan nesten bare forstå, jeg skal vise dere litt matematikken rundt det her, men la oss prøve å forstå det her, bare ved å se på det grafisk. Og hvis vi går helt nederst da, på side 289, så ser vi at her har jeg tegnet to linjer. Den linja der, den har en A og en B, og vi ser med det blotte øyet at dette er ikke den som passer best. Så den kaller bare A og B, for det kan være hvilket som helst A og B. Men den spesielle A-en og den spesielle B-en som gir minst SSE, minst sum square error, det er den linja der som vi ser med det blotte øyet, passer best. Den passer definitivt ikke så bra. Den passer veldig bra. Og i stedet for, nå har jeg dessverre visket det ut da, og i stedet for å kalle det A og B, sånn som vi gjør her, så er altså den spesielle A-en og den spesielle B-en som gir best passform,
kaller vi alfa-hatt og beta-hatt. Så alfa-hatt og beta-hatt, det er den spesielle A-en og den spesielle B-en som har fått egne navn, hattenavn om du vil, som passer best. Så det kan vi faktisk skrive her. Hvis vi skriver det faktisk øverst her, jeg tror vi skal spandere på oss å skrive, får dere plass til en setning over her. På side 289 skal vi skrive smått nok. Den, eller de blir det da, for det er to. De spesielle verdiene for A og B som gir SS er min, altså minste erroren, minste sum skvær error, det er et godt spørsmål. Det er et veldig godt spørsmål. Både ja og nei. Jeg skal bare finne definisjonen. Så spørsmålet er, hvorfor er det oppe de to her? På den SS-en. Dette er definisjonen. Så hvis dere vil, så kan dere skrive bare en definisjon her. Skriv opp en gang til. SS-E er lik per def om du vil. Summe i til 1 til n, y i minus y i hatt i andre. Hvorfor er det en toer der? Det her kunne vært noe observasjonspunkt som dette. Denne er positiv, negativ, positiv, negativ, positiv, negativ. Da går det an at hvis de her er akkurat sånn at de kansellerer, slik at det positive og negative blir akkurat likt, så går det an at SS1 her er lik 0. På tross av det faktum at det er ingen punkt som ligger på linja. Og for å unngå den problematikken at hvis SS1 er lik 0, så betyr det at da må faktisk alle ligge på linje. Og for å unngå den problematikken at, ok, det her er jo ikke perfekt match det. I den forstanden at alle punkter ligger jo ikke på linja. Så for å unngå det problemet at noe positivt kan kansellere noe negativt, så er det alltid sånn at, la oss si at den her er pluss 0,5 større da. Og den der er minus 0,3. Og den der er altså pluss 0,7, og den er minus 0,6, og den der er pluss 0,8, og den der er pluss 0,9. Så hvis vi skal regne ut den her da, så blir det her 0,5 i andre, pluss minus 0,3 i andre, pluss 0,7 i andre, pluss minus 0,6 i andre, pluss og så videre. Og da blir dette positivt, og minus gir positivt, og minus gir også pluss, og denne her er alltid større eller lik 0. Det kan vi si allerede fordi at vi kvadrerer det. Og for å også unngå det problemet at det kan jo akkurat gå i 0 dette her hvis vi er skikkelig uheldige, men de ligger fortsatt ikke på linje, noen av dem. Så når vi kvadrerer dette, så er dette her et godt mål på i hvor stor grad punkten ligger på linje eller ikke.
Dette der, uten de andre, det hadde ikke vært et godt mål på i hvor stor grad punkten ligger på en god linje eller ikke, for vi kan bli fintet av samme grunn som vi nevnte. Men hvis vi derimot tar en andre der, så blir vi aldri fintet. Da har vi kontroll på ting. Det er grunnen til at vi kvadrerer her nå. Det vi skal se litt på nå, det er det at dersom vi ønsker å finne den SS1 som blir minst, skal vi se her, hvordan skal vi formulere det her? Ønsker å finne A og B slik at SSE er lik SSE min. Det å minimere en funksjon, hvordan minimerer vi en funksjon fra matematikken? Da må vi derivere. Og det som gir minst da, hvis du har en funksjon her, sånn som dette, la oss si det at det sier at det her er SSE da. Men så blir det faktisk sånn da, som det her, at det her er A, og her er B. Sånn som dette. Og det her er SSE som funksjon av A og B. Ser du at dette her blir en tredimensional figur? For SSE, den varierer både med A og B. Ja. Det er ikke første grad, dette er det andre grad. Jeg skal komme tilbake til det. SSE. Det er varieret avhengig av A og B, fordi at her ser vi at den linja der, den er jo gitt ved hva var I hatt for dere, enn å huske det. Ja, og det var A pluss B ganger X, var det ikke det? Slik at det vi skal sette inn for y hatt, det var a pluss bx. Jo, men da er jo SSE avhengig av både a og b. Nei, ikke a hatt og b hatt, fordi at a'en og b'en her kan være hva som helst i utgangspunktet. Og vi ser at her er A'en og B'en hva som helst, og da ser vi at dette passer ikke overhovedet. Men den spesielle A'en og den spesielle B'en som gjør at du får best passform her nå, den kaller vi alfa-hatt og beta-hatt. Slik at dette kan være hvilken som helst A og B, og du ser at det definitivt ikke alle A og B'er som gir et bra passform. Det faktisk mange A og B'er som gir et veldig dårlig passform, de fleste gir det. Men det et A og en B, og de har fått egne navn, alfa-hatt og beta-hatt, som gjør at vi minimerer den der, og det at den blir minimal, betyr at vi får best passform utifra sammenlignet med de observerte dataene. Og det den alfaen og den betaen som gir den deriverte av SSE, derivert med hensyn på A som lik 0, og deriverte av SSE, med hensyn på B er lik 0. Så dette her det vi lærte om i matta, at når du får en todimensjonal graf, da det ikke nok at du bare har best passform i en retning, men da må du bare i to retninger. Både den retningen og den retningen. Så når du har to variabler, en tredimensjonal figur sånn som dette, da må deriverte både i B-retning og i A-retning være lik 0. Da vi i bunnpunktet her, den som gir minimum SSE. For vi ønsker å finne den A-en og den B-en som gir minst feil, minst error. Og det som gir minst error, det den som gir minst SSE.
Og den som minst SSC, da er vi i bunnen her. Og hva er stigningstallet akkurat i bunnen av en skål, skal jeg til å si? Hva er stigningstallet akkurat her nede? Det er null i A-retning, og det er null i B-retning. Derfor, så når vi setter A-en lik null, derivere med hensyn på A og med hensyn på B, og så regner vi, og det er litt teknisk da, og det har jeg gjort her nå, men det vi får til slutt, det er det som står på side 291, og da kan vi alle slå opp på side 291, vi skal si mer om det neste gang. Men da ser vi at her, på side 291, det der er et uttrykk for den alfaen hatt og den betaen hatt, som gir den beste passformen. Som passer best, og der er det matematiske uttrykket. Og det her skal vi regne med her på tirsdagen. Da skal vi regne her sammen, og vi skal gjøre et godt eksempel på det her, for det ble veldig mye teori. Skal jeg vise dere et godt eksempel på tirsdag. Så bli her nå etterpå, så skal jeg hjelpe dere med øving 6. Da blir både I og Galine her, så regner vi på øving 6 sammen etterpå.